3 til 6 meter sommerskinn. Det er gjør mann dette her. Ja, det er forskjell. Stor forskjell. Det er moro å sitte og kjøre. Fortell litt rundt driften dere har. Vi er 3 stykker, det er jeg og min bror og Eitel, som har vær på gård. Han har gården her, som vi kjører på her, og så har jeg en i Krøsra, og så er det en i Ådalen. Så vi har maskiner sammen, og så hjelper vi hverandre gjennom hele sesongen. Og for dem som ikke er så god på lokal geografi, så er det litt avstand mellom disse 3 brukene? Ja, det er det. Det er herfra til der jeg bor er det ca. 5 mil. Så det blir noen mil etter veien. Men det går egentlig greit. Det er jo derfor vi kan det, for det er jo for tidlig å hjelpe hos meg enda, så da kan vi ta det litt etter som det blir klart. Hvor mye areal er det snakk om at dere driver da? Hva er det dere dyrker der? Nei, vi dyrker korn og poteter, og vi dyrker vel til sammen 2500 mål, og så kjører vi litt leiekjøring på såmaskin og mye leiekjøring på sprøyting. Forrige såmaskin så må det ha vært hektisk. Ja, det var det skal kjøre henge i da. Så jeg trenger ikke å være så, jeg tror han som harver er litt mer stresset i år. Så... Og det er far din? Det er far min. Så han... Men han kjører, han. Dere driver en form for redusert jordarbeiding? Ja, vi har prøvd litt av det nå. Vi har pløyd mye, men vi prøver å drive litt mer redusert nå. Så forløpig så ser det jo bra ut. Men vi har vel ikke parket plogen helt. Vi pløyer det vi skal ha potet på og sånt nå, men ellers så er det farver over en tur og ser hvordan det blir med denne sommerskinen. Så... Ja, det er litt testing i år med å både direkte så litt og se litt. Ja, det er veldig mye testing, så vi har ikke direkte sådd noe særlig før, men kan hende vi prøver litt, se hvordan det blir i år, og så ser vi, kanskje vi fortsetter litt med det. Når det gjelder jordarbeiding da, hvordan er det? Lar dere mye ligge i stund, eller harver litt om høsten, eller hva tenker dere? Nei, i år så har vi ikke, vi harver vel litt randa i høst, ellers så har vi alt ligge i stund. Så, og det ser jo veldig fint ut der den har harvet bare i år, så det blir, han gjør jo en ganske god jobb denne sommeren sin, så da håper vi kanskje det går. Dere begynte å harve til fjordårssesongen, og da kjøpte jeg i harme litt lengre tinnavstand, eller litt lengre rammelengde av tinnavstand, så han slipper gjennom litt lettere. Ja, for å ikke, den andre, det var veldig fin såbensarv det, men han tålte ikke så mye halm, så da tettet det seg, så da brukte vi den der. Jeg tror det fungerer bra, ja. Den kjører rett i stumpen der? Ja, det gjør vi. Når kom til valget av såmaskin, da, hva var bakgrunnen for valget? Nei, det var vel litt tilfeldig at vi kom over denne, men det var at vi hadde et annet merke før, og det var litt klar for noe nytt, og da tenkte vi å ha hørt mye positivt om dette, så da prøvde vi. Så forløpig så ser det veldig bra ut. Valg av utstyr og modell, og hvordan var betraktningene? Jo, det var veldig morsomt. Det var, vi hadde jo egentlig ikke tenkt å bytte såmaskin, men så kom jo denne var litt brukt, så var vi også på den, så da var det jo sånn han var, men jeg tror vi på vår del så tror jeg dette er akkurat det vi trenger. Det er en dobbel skålerekke med jordarbeidingsskåler i front, og de brukes til tider aktivt. Ja, vi har prøvd å kjøre med dem, og det gjør veldig fint arbeid bak. Jeg ser der vi kjører rett i stubben, så gjør den jo en skikkelig jobb foran der. Så, og det har vi ikke hatt før, så det er litt spennende. Hva er det vi er ute og sår nå? Nå er vi ute og sår veitekaress. Tror det blir bra. Hvordan ser vekkskiftet ut? Nei, vekkskiftet er kønn og poteter, stort sett. I hvert fall her hvor det er lett jord, så er det kønn og potet. Potensial for noe høstkorn, eller er det for det meste vårkorn? Nei, vårkorn. Det er så mye om høsten med potet av alt, så da blir det litt liten tid til det. Så vi har hatt noe høstkønn innimellom, men det er mange år siden nå. Ja, vårkønn da, er det vårveit og bygg og litt forskjellig, eller? Ja, jeg har hatt litt bygg og litt havre, og her så har det vært mye veite. Matveitedyrking. Prøver så godt vi kan i hvert fall.
Hva er oppskriften på en god avling som sikrer matkvalitet? Nei, det er vel å gjøre ting til rett tid, og gjørsel og gjøre de tingene som skal til, og håpe værguden er med. Så, men jeg tror det viktigste er å gjøre tingene når man skal gjøre dem, og vente til det er laglig. Og nå skriver vi 4. mai, og det er vel for så vidt litt sen morgen, eller hvordan ligger den for deres del da? Her er det veldig sent, eller veldig sent, det begynner i hvert fall å bli sent. Så, men det er jo oppi hos meg, så er det jo tidlig enda, men vi har jo en del vi skal over før vi kommer dit, så det er godt vi har litt bredere såmaskinen i år. Så vi... Jeg tror ikke, jeg ser ikke så veldig mørkt på det egentlig, jeg tror dette kan bli bra, ja. Og poteta krever mer jordtemperatur, så den kommer etter kønn, eller? Ja, vi, stort sett så er det broderen, og så hun andre som driver med poteta, så er jeg og faderen som kjører kønnet, så jeg har ikke veldig mye med poteta å gjøre annet enn hjemme hos meg, så setter jeg selv da. Så det er potet på alle bruka? Ja, det er det. Så, men vi har jo, det er bare maskiner vi har sammen, vi har hver våre kontrakter på potet, og, så det er bare maskiner som er samarbeidet. Mat eller industri, potet? Ja, industri til, så går til Sørlandschips til potetgull. Maskinselskapet er BSG Maskin. Forklar litt hva bokstavene står for og opprinnelsen for, eller bakgrunnen for samarbeidet. Det er BSG står for den første bokstaven på gårda, Brokk, Skålerud og Glesne. Nå har jeg overtatt hjemstedet til mor min, så vi samarbeider om maskinen. Og så er det hun i Ådalen som har en ganske svær gård, det er 1100 mål eller noe. Så da dannet vi det selskapet for å kunne prøve å ha mindre maskinkostnader og få, ha flere mål å fordele dem på. Det er vel egentlig i bunn og grunn. Grunnen til at vi startet det. Ja, eier dere nær sagt alt i hele, fra vår til høsten i, sammen? Ja, det eneste vi har traktorer er noe, dette er denne traktoren har vi sammen, ellers så har vi hver vår traktor stort sett. Så det er litt med at jeg driver litt med brøyting og sånt om vinteren, så da er det litt greit å ha de traktorer selv. Så jeg har to, og så har broderen en, og så Åsel har vel to. Så har vi denne sammen. Det krever litt mannskap da, når du skal i gang og kuske rundt. Ja da, alle er med, så det er en logistikk, og men det er moro når det går sånn som nå, da, at det skjer jo litt i løpet av en dag. Hva er bakgrunnen for at du valgte å bli bonde? Nei, jeg har alltid syntes det har vært moro. Jeg har vært med faderen siden jeg var bitte liten guttunge, så jeg har vært klar på at bonde, det skal jeg bli. Så, og nå er jeg blitt det, så da jeg koser meg veldig med dette, ja. Du har planteproduksjon om sommeren og litt brøyting eller i vekstsesongen og brøyting om vinteren? Ja, og så kjører jeg litt lastebil i tillegg. Så, det er å finne på. Fortell litt om jordsmonnet generelt. Det er litt variasjon, og det er jo litt ulike tider dette er laglig om. Ja. Det er det. Dette her er veldig lett og fin jord, så det er... Her er det sånn og fint, og så er det litt tyngre, og hjemme på Brokk er det veldig tung, eller mye tyngre jord. Det er helt annen jord der enn her. Det er forskjellige jordtyper alle steder. Har dere da ulike strategier for jordarbeiding, eller hvordan... Det er jo sikkert det. Han, faderen sitter jo harva, så jeg vet ikke hvor mange turer han harver alle steden, men det er stort sett harving. I år blir det bare harving til kønnet, så... Men det kan enden kjøre over en tur til, kanskje, på den stive jorda. Men det tenker ikke så mye på. Det blir bra, bra stort sett når han sitter og kjører, så da... Hvis ikke, så får han høre det, da. Og du er den heldige såmannen, da? Ja, det er jeg. Vi har sådd i... Ganske mange år, men jeg vil ikke gi fra meg denne jobben. Ja, så det er du som sår hele arealet? Ja, det har vært, ja, stort sett så har det vært det. Det var jo i går dere kjørte i maskinen, og har jo ikke akkurat rekket og sånt veldig mange dekker, men hva er første inntrykket? Det er egentlig veldig bra. Jeg
Det er veldig mye nytt, men inntrykket, jeg synes den legger kønnet veldig presist, og mengden, vi regnet litt på det når vi fylte første tanken, og da var det godt akkurat der det skulle være, så det er jo veldig bra. Å bytte merke krever jo selvfølgelig litt, det er jo ikke de samme innstillingene i dag, men nei. Hvordan er det å komme i gang? Ja, det er, var veldig ordentlig, og mamma kjørte i gang i går, og det var veldig, han var jo hos oss en dag før her, og skulle kjøre i gang, men det var dagen etter, eller dagen før, hadde det kommet masse snø, så det var ikke laglig, så da sa han at han ville være med når vi begynte, og det var jeg veldig glad for. For det er ikke bare å, det høres veldig enkelt ut å bare begynne, men det er ikke det, det er jaggu mye innstillinger og greier han skal gjennom. Så det er veldig godt å ha med noen som kan det. Ja, det er det. Det er mye rare vekster utover, spesielt utover Øyse, så dyrker de jo masse rart. Det er mye der, landbruksdistrikt, absolutt. Bra miljø? Ja, det er det. Det er moro å være en del av det. Hvordan ser du for deg drifta om 10 år for deres del? Nei, jeg håper jo at det driver på, kanskje jeg litt større kanskje etter hvert, men jeg litt mer opptatt av å dyrke kvalitet enn akkurat å ha alt for mange mål som den ikke når over, så da prøv å ha såpass at den rår over og har kontroll på det hele tiden. Så, men stort sett så er det vel mye likt som det er i dag, tror jeg. Og på kort sikt, hvordan ser vårene ut fremover for deres del? Nei, da er det full fart, tror jeg. Jeg tror nå er det klart de fleste steder, i hvert fall sånn etter hvert som vi blir ferdig, så tror jeg det blir bare å fortsette her, og så kjører vi til Odern og sår en del oppi der, og så kjører vi til meg, og så blir ferdig oppi der. Og når høsten kommer, så er det en klas som skal ut på høstet, da? Det er en klas, Trucano, 34 som vi tresker med. Det er, vi har hatt glass, vi har vel bare hatt glass, så det blir ikke byttet bort, tror jeg. Det er veldig bra. Takk for å ha lykke til og god våre. Takk for det.